Er du klar? Jeg er klar. Vi har spurt 100 nordmenn. Nevn en yrkesgruppe som jobber på sykehus. Sykepleier. Nevn noe en tryllekunstner bruker. Tryllestav. Hvor mange prosent tipser du på restaurant? 30. Nevn noe du finner minibarn på et hotellrom. Min. På en skala fra 1 til 10, hvor pen synes du selv at du er? Pass. Nei, kom igjen, si noe! 9. Ja, 9. Ja, det var veldig bra. Det var fantastisk at du passet på den, på en måte, at du bare kunne si et tall. Men du, nå skal vi snu oss og se hvordan det gikk. Okay. Ja. Ok. Vi har spurt 100 nordmenn. Nevn ei yrkesgruppe som jobber på sykehus. Du svart. Sykepleier. Norge har svart. Ja da, veldig bra. Nevn noe en tryllekunstner bruker. Du svart. Tryllestav. Norge har svart. Ja, det er strålende. Hvor mange prosent tipser du på restaurant? Du svart. 30%. Norge har svart. Det var ingen som var så røy som deg der, Fredrik. Men det er fortsatt veldig bra. Nevn noe du finner i minibarn på et hotellrom. Du svart. Vin. Norge har svart. Ja da, ja da, ja da. Nå er vi over knekka. Og på en skala fra 1 til 10, hvor pen synes du selv at du er? Etter å ha svart pass, så svarte du 9. Norge har svart. Ingen har svart det. 107 poeng. Gratulerer. Kan du gå og stille deg tilbake? Da får vi inn Per. Kom igjen! Hei, Per. Ok, nå er det sånn at den godeste Fredrik klarte å samle 107 poeng. Det er ok, men det betyr at du har fortsatt en jobb å gjøre for å nå 200. Hvis du hører denne lyden, så har du svart det samme som Fredrik om å gi meg et nytt svar. Hvis du ikke kjemper et svar, så sier du bare pass, og så prøver jeg å komme tilbake til det til slutt, ok? Antar at det ikke blir nødvendig når det gjelder deg, men vi får se. Takk. Du får 25 sekunder på deg fra nå. Vi har spurt 100 nordmenn. Nevn en yrkesgruppe som jobber på sykehus. Sykepleier. Lege. Nevn noe en tryllekunstner bruker. Flossatt. Hvor mange prosent tipser du på restaurant? 10%. Nevn noe du finner i minibarn på et hotellrom. Øl. På en skala fra 1 til 10, hvor pen synes du selv at du er? 6. Ja, der er vi! Der var vi! Veldig bra! Det gikk jo så den greien at det skal vi snu oss og se på... Ok, Per. Dere og du må ha 93 poeng minst for at dere skal få de 50 000 kronene å gi bort. Vi har spurt 100 nordmenn. Nevn en yrkesgruppe som jobber på sykehus. Du svart. Lege. Norge har svart. Ja, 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 det er veldig bra. Lege var det mest populære svaret. Nevn noe en tryllekunstner bruker. Du svart. Flossatt. Norge har svart. Ja da, det er bra. Tryllestav. Tryllestav var det mest populære svaret. Fortsatt så trengs det 31 poeng for å komme helt til mål. Hvor mange prosent tipser du på restaurant? Du svart. 10. Norge har svart. Oh. Ja. Oi! Der er vi! Dere har vunnet! Kom igjen, bare kom fram! 10% var det mest populære svaret. Vin var det mest populære svaret. Og 5 var det mest populære svaret. Da ble det 50 000 kroner til det veledige formålet. Og med det så sier jeg bare takk for at du så på. Vi har spurt 100 nordmenn, nevn et sted du kan trykke, og alle sammen svart at du kan trykke her for å abonner, og du kan trykke her for å se flere videoer fra familieduellen. Så nå må du trykke da. Trykk her, eller der. Eller du kan trykke her, eller der. Eller begge plasser. Trykk, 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 trykk. Det blir veldig trykk av stemning hvis du ikke trykker noe, for jeg står her og bare sier trykk, trykk, trykk. Det er alt jeg sier. Trykk. Si en gang til. Trykk, trykk.